Jeg får Martin også medalje. 52-56. Ja, andre seier, titelforsvareren. Martin Johnsrud Sundby, det ble suveren seier. Hvordan var det her turen? Det er veldig stille. Litt ensomt. Ja, for du rykket allerede etter 2 kilometer. Jeg ble gående alene hele veien, ja. Men det var, jeg hadde målet om å bli en litt bedre skiløper I dag, og det tror jeg ble. Og så makan til fine forhold og flott arrangement. Det må bare folk få øya på å komme seg til Sulis, så neste år bygger vi 2000 opp igjen. Du tror det? Det jo bare hvis dere lager en god produksjon, da, så får vi smelt dette ut på litt nasjonale TV-kanaler og vist frem hva vi har å by på opp igjen, så tror jeg vi kan. Forholdene I dag, hva synes du om de? Nei, så det går I hvert fall det vi møter I verdenscup-sirkus en høy gang, da, så det må man jo la seg imponere av, det får jeg si. Du, det virkelig at det veldig mye folk rundt omkring I løypa. Hvordan var det? Ja, kjære publikum. Det var fantastisk, fantastisk atmosfære, herlig kultur, litt forskjellige folk som har på seg litt forskjellige ting, og veldig, veldig... Trivelig for en fyr som å komme hit og konkurrere. Du blir riktig glad I Kobberløpet, og Sulis. Ja, og Sulis. Du vet, vi kommer jo tilbake her om 14 dagers tid, så vi har blitt glad I plassen. Ja. Gratulerer. Tusen takk.